Yes, Sebastian. Hvor ofte er du her og trener? 3-4 ganger i uka. Ok, så det er ikke noe sånn hverdags to økter om dagen kjør, altså? Nei, jo. Vi gjør andre ting også. Jeg trener mye styrke og andre økter også. Så det er ikke bare her jeg trener, men på banen er jeg kanskje 4 ganger i uka. Ok. Hva er toppfarten rundt her da? Ut av den første svingen der hadde vi 50 cirka, tror jeg. 50 km i timen da? Ja, pitt litt under 50. Jeg tror jeg kommer til å holde meg under 30-sonen egentlig. Jeg sånn, ligger og vaker sånn 20-25. Lurt. Kanskje til og med litt ned mot 15 km i timen. Får man noen damer av å drive med BMX her, eller? Ja, jeg fikk mye damer sånn. Du gjorde det? Ja, jo, fikk det. Som sykkelskjell, eller som sto på gjerdet og hang og så på? Hun selgte pølse. Ok, bakke i kiosken her, eller? Ja. Dæven, eller? Og det er nå, du er ikke gift og sånn, eller er det ikke? Jeg får lov, da. Å, dæven, eller? Det er jo en litt romantisk BMX-historie, det da, Ja, det er det. Ditt umiddelbare inntrykk derfra bort hit, ja. Vil du si noe så det greit ut? Nei, du ser litt gammel ut. Jeg ser gammel ut, ja. Ja. Jeg er gammel ut, ja. Skal vi gjøre oss klare da? Ok. Du er litt nervøs du nå. Du har alt å tape her, vet du. Du vet det. Ja. Oi! Trøbbel midtveis der, jeg måtte til og med nedi og jeg måtte vel egentlig gå litt med beina for å komme opp den bakken. Ja. Det er ikke så ofte det skjer i konkurranse. Nei, seks år, gutter seks år, så vet du. Så jeg er på det nivået, ja. Jeg har et forslag her, hva om vi prøver et hit til hvor du ikke trår, men bare triller. Ok. Burde jeg vel ha en fair sjans. Ok, nå skal du få kjørt deg. Dette var du for god til, eller jeg var for dårlig. Siste forslag nå er at jeg starter halvveis ut i løpet. Ok. Da skal du få kjøre det. Ja, det er sånn, Sebastian.